Hallo, her kommer sjette del om den kalde krigen, og i dag skal jeg snakke om dominoteorien. Først blir det en film. Så, hva er da dominoteorien? Jo, det er et viktig ord under den kalde krigen, og definisjonen på en måte, det er det som står over her. Dersom et land ble kommunistisk, fryktet USA at andre land ville følge etter. Og hvis vi ser på det bildet her, så tenkte man seg altså at alle land i verden var som dominobrikker, som er stilt opp. Og hvis en brikke faller, så vil jo resten falle etterpå. Og det man altså fryktet, det var at hvis et land ble kommunistisk, gikk over fra å være et vestlig demokrati og ble kommunistisk, så ville det føre til at andre land ble inspirert til å bli kommunistiske de også. Det var liksom tanken. Og var det da noen grunn for den frykten som USA hadde? Ja, det var det vel delvis. Hvis du husker, så begynte kommunismen som ideologi å ta over i en del land fra og med 1917, da Russland ble kommunistisk og bytta navn til Sovjetunionen. Så gikk det ganske lang tid uten at noen flere land av betydning i hvert fall ble kommunistiske. Men så i etter andre verdenskrig, i 1946, så begynte den kinesiske revolusjonen, ledet av en mann som heter Mao Zedong. Og i løpet av noen år så ble da Kina et kommunistisk land. Og da var altså både hele Sovjetunionen og Kina kommunistisk. To kjempeland i verden. Og rett etter der så begynner en krig på Korea-halvøya, med et forsøk da på en kommunistisk revolusjon. Der blir USA involvert, og Frankrike og andre. Og resultatet blir at Korea blir delt opp i Nordkorea og Sørkorea. Og det er jo faktisk fortsatt i dag. Og Nordkorea blir da kommunistisk. Denne utviklingen ga da på en måte opphav til dominoteorien om at hvis et land blir kommunistisk, så følger andre land etter. Og så, i 1955, så begynner Vietnamkrigen, altså det begynner en borgerkrig i Vietnam, der en kommunistisk guerillabevegelse prøver å ta over landet. Og nå begynner USA å engasjere seg for fullt, delvis på grunn av denne dominoteorien da, at nå må kommunistene stoppes, for hvis Vietnam blir kommunistisk, så vil sikkert andre land følge etter, og til slutt så står USA alene igjen. Derfor engasjerte man seg fullt ut i Vietnamkrigen for å forhindre at det landet også ble kommunistisk. Og der ble det faktisk en krig da som varte i hele 20 år. Så, det var dominoteorien. Og det var president Eisenhower som først lanserte dette. Han sa da det som står her. You have a row of dominoes set up. You knock over the first one, and what will happen to the last one is the certainty that it will go over very quickly. Så hvis du ser der, så står det Viet Cong på hatten til mannen til høyre, og det var da den kommunistiske guerillaen i Vietnam. Og hvis da Vietnam blir kommunistisk, så fryktet man da at Laos, Kambodsja, Thailand, Burma, India, Bangladesh ville følge etter.
Och det eneste som då förhindret det, det var de amerikanska soldaterna som du då ser till vänster där som kämpar emot kommunismen. Så, det var dominoteorin. Ha det!